Nå tenkte jeg at dere skulle få lov å bruke fantasien litt grann. Tenk dere en by. En kafferen som helst by i hele verden. Hvor som helst i hele verden. Kan gjerne være i Norge, på Vestlandet, en eller annen plass. En by som lever av for eksempel oljeinntekter. Kan være kafferen som helst by, for eksempel en som ligger sør for Haugesund, nord for Sandnes. Kafferen som helst. Bruk fantasien her. Og så har politikerne i denne byen har så veldig lyst at dette skal være en stor by. Og så er det ikke det. De har lyst til å skal være akkurat som London og New York. Men så er det ikke det da. Og så er det en av de som kommer på, jeg vet hvordan jeg kan få byen, hva som er problemet, sier han. Jeg vet hva som er problemet. Hva sier de andre? Hva er problemet? Trafikken. Vi har ikke rushtrafikk. Nei, sier de andre, vi har jo ikke rushtrafikk. Nei, det er jo det som er problemet, sier han. Det er derfor vi ikke føler oss som en stor by. Ja, sier de andre, hva skal vi gjøre med det? Så sier jo han, og dette hadde jo aldri skjedd i virkeligheten. Vi bevilger 120 millioner, så bygger vi opp med et kryss som virker til et som ikke virker. Dette hadde jo aldri skjedd. Men tenk, bruk fantasien. Tenk om det hadde skjedd. Og så gjorde de det, vet du, i denne byen. Og han politikeren, han bodde jo på utsida, kjennes for, av dette krysset. Så når han kjørte på jobb om morgenen, så tenkte han, jeg kjørte og kjørte. Når han sto i køen da om morgenen, så tenkte han, Axel London, sa han. Helt stille står meg. Han var jo så fornøyd, vet du. Det hadde jo aldri skjedd i virkeligheten. Og du vet, de som bodde på andre siden av byen, de politikerne, de ble jo så misunnelige. Så de sa, vet du, vi også vil gjøre noe. Vi vil bygge en firefeltsvei ut i øen nå. Så sier de, ja, men da går jo trafikken fortere, sier de andre. Nei, vi lar bussene gå i midten. Og så må ungene gå over fotgjengerfeltet, og da stopper jo de trafikken helt, vet du. Og ikke bare det, vi bygger en rundkjøring med lyskryss. Det hadde jo aldri skjedd i virkeligheten. Det hadde vært steindomt at du trafikk der, og det gjorde de da, i denne byen. Det hadde jo aldri skjedd i virkeligheten, vet du. Og da fikk jo de ordførerne som bodde rundt denne byen, fikk jo litt vann på møller, de vet jo, de var jo helt spinngalne. De var jo, de som aksel de hadde drukket hjemmebrent eller røykt hasj, de var helt sånn, vi er jo ikke finne på noe. Så sier han ene da, du må ikke tenke Olga, men så sier han ene, at E39, hvis det var den veien som gikk til den byen, den går jo rett gjennom vår kommune, der kjører jo folk i 80. Vi bygger en rundkjøring. Vi bygger to, vi bygger tre. Rett etter hverandre, så stopper hele trafikken. Det hadde jo aldri skjedd i virkeligheten. Det hadde jo aldri skjedd, men tenk om de hadde gjort det. Da hadde det jo blitt trafikkork i 100 år, og Arvid Melland hadde fått prinsesse og halve kongeparken, og snipp, snapp, snude, så var ingenting i rute. Thank you.